Hei, Sanne, og velkommen til Solør Open 2024, MPO Lead Card, Front 9. Edvard, vi er i gang med, er det første coverage i 2024? Det er det. Det er det. Endelig er vi i gang igjen. Her er vi banen, Solør. Solør. Her har vi vært før. Her har vi vært to ganger før. Har vel hatt god suksess her. God bane, godt selskap. Ja, Solør er klart en av Norges beste baner. Altid... Veldig gøy å komme opp der. Ja, veldig. Fine justeringer for hvert år. Her har vi topp 10 etter to runder. Peter Lunde er i ledelsen med minus 8. To kast foran, beklager, likt med Henrik Haaland. Og to kast foran Håkon Kveseth. Jim Sagen er også med, og så har vi en med en fra Tyskland. Skal vi uttale navnet? Du kan ta det. Martin Kronacher. Et eller annet sånt. Vi kommer til å si Martin. Vi kommer til å si Martin. Jostal er det også. Første spiller ut, Peter Lunde fra Skien. Ligger på minus 11 og er 1006 rated. Akkurat med på team innover jeg nå. Det er han. Ja. Veldig hyggelig. Henrik Haaland fra Oslo. 993 rated. Ligger også minus 11. Han er vel egentlig fra Sørland nå. Vi må jo komme. Ja, jo, jeg er fra Sørland. Håkon Kveseth, Birdie Town, a.k.a. Solø Frisbeeklubb. Minus 9. Og akkurat under 1000, men han har vel akkurat blitt 1000 nå, faktisk, etter Solø. Jim Sagen, neste mann ut, han kirken der, han er vel lokal, er han ikke det? Ja, spiller i hvert fall for Solø. Ja, 9-7 rate da. Er på lead card. Er på lead card. Så har vi Martin Kranekjør, minus 6 fra Berlin i Tyskland. 9-68, så litt under i hvert fall mange av spillerne her. Ganske men, nytt pedigranummer da, ser du. Ja, så ny og, men veldig god spiller. Hull 1, par 3, 120 meter. Her er jo hele poenget at hullet går vel drøyt 20-30 meter nedover. Så det spilles som ganske mye kortere, men det er et meget teknisk krevende hull, og helt rett egentlig. Ja. Vil jo ikke til noen av sidene, men venstre siden ganske sent er vel det beste. Ja, vi driver chase card check-in. Ja, vi driver chase card check-in. Just da, det må jo være en kotuku. Ja. Åh, heise. Vi må jo også si at vi hadde med noen vikarer i dag på kamera, for alle i Borgo spilte relativt bra. Det kom ganske sent. Team Siger Peter Lunde. Så vi har med faktisk Tarjei Svalastog på maincamen her. Alle kjenner vel han. Og Knut Hummelvold på catchcam. De første hullene. Så shoutout til de. Det var til stor hjelp. Peter litt først, antar han går med en eller annen putter eller midrange. Det er en rock, super rock er det vel han kaster, ja. Og har hatt stor suksess med det på både Practice Run som ligger ute på YouTube, og de tidligere rundene. Ja. Neste ut, Team Starframe, Henrik Haaland. Haaland kom på andre plass i NM i 2023. Ja, han har spilt veldig bra. Siden det har han spilt meget solid. Den ser veldig bra ut, den her. For en solid skip da, men ligger vel til en putt der. Tredje mann ja. På 10, Solør Frisbeeklubb-spiller Håkon Kveseth. Alle kjenner Kveseth. Han er jo, han er åpen bag nå da. Ja, ikke som han sa Prodigy lenger. Det er ikke men, like lett å vite hva han kaster, men det ser ut som en putt av noen slag. Det går vel i noe, enten litt år som vil putte der, type. Ja, ut på den neiser. Ekstra, kanskje? Ja, vi har ekstra. Ja. De får jo det ulært å se lett ut. Det er vel det absolutt. De skal gjøre politikere. Ja, det er, jo absolutt det, men... Fra Solør også, Jim Sagen! Hull 1 på Solør er sånn... Hull er nødt til å ha vært der for å faktisk skjønne hvor mye nedover det går. Ja, det er vanskelig faktisk å kaste så mye nedover. Ja. Så solid de tre første her. Jim her med kompass. Ja. Den ser jo absolutt veldig bra ut den da. Heisann. Ja, inntil. Han ligger inntil. Jeg vet, endte han opp med CTP-en eller? Nei. Ikke CTP-en eller? Nei. Ja, det var vel en som tok CTP-en
typ klokka ni på fredagen, første spiller ut, eller noe sånt, som tok seg til VM, og den sto ut hele, så her har vi Martin. Han, av det jeg har hørt, han gammel Ultimate-spiller, ja, så han, han har litt touch og litt kasteteknikken. Finesse-kasteteknikk inne, så han kaster den midrange, så han kaster den mye på den banen her. Ser jo meget solid ut det nå. Oi, oi, oi. Ja, veldig pent. Solid de fem drøyser der da. Sava. Ja, solid putt fra Haaland. Statement på første hull. Ja. Håkon her. Skal vi bygge putta? Det kan vi hende. Men casher den. Han er iskald. Peter også, som du nevnte, Team Innova tilbake igjen på Team Innova. Litt høyere på første putten her, men ja, det blir et par, ikke noe krise det. Nei. Men Burley han som gjerne skulle hatt. Martin tar Burley. Og ja, resten bare tapper ut. Ja. Solid spilt av gutta da. Vi startet nesten med Starframe, da. Nesten Starframe, det er faktisk ganske sykt på det hullet, for det er tøft. Jeg tenkte på at vi aldri får noe, eller? Nei, det er fortsatt sant det også. Hull 2 i hvert fall, par 4, 190 meter. Likt som de to foregående årene. Du skal kaste straight en god stund, og lande ja, cirka midt i fairway her er ganske fint. Mm. Da har du ja, 80-90 meter igjen inn til kurv, som den er litt beskyttende trær, men ikke inn på heiseren som du har lyst til å komme der. Så det skal være et ganske greit hull for leadcard der. Det som var nyttig å gjøre er at det er ganske mange trær som har blitt fjernet på venstre sida. Ja, så det er mer åpent. Til venstre sida for veien, så det var faktisk ganske mange som gikk for noe litt høyere speed, og at det ikke gikk noe landet til venstre da. Ja, okay. Sånn som vi ser Henrik her, han lander litt til venstre for vei, men han har ganske mange små gaps å velge mellom. Så der ligger han ikke noe krise da? Nei. Og da har man jo også et kortere innspill, som mange også ønsker. Ja. Da er det vel faktisk et par av de gutter som har mulighet til å komme frem. Både Håkon og Peter i hvert fall kaster... Ja. Med en god skip, så... Ja da, mange kunne nok landet til en igel her, men... det er ikke noe hull man tjener selv mye på å gjøre det. Nei, du ser Håkon også går noe ganske high speed her. Så det kan godt hende å prøve litt på det du snakker om, Edvard, og... Kanskje ha en lang putt. Ja, for det er putt innspill. Ja. Jim. Går vel samme midrange på som en kompass igjen. Ja, lurer kanskje på det. Flippa litt mye. Ja, fall, ja, jeg fikk ikke den feinen jeg helst skulle hatt. Men det kan godt hende han har noe derfra. Martin. Fin flipp. Ja, det ser nydelig ut. Treffer veien og får den fine skippen fremover, det er perfekt det der. Der ligger han veldig perfekt. Har vel 60-70 meter igjen der. Peter, det er jo en T-bird, er det ikke det? Jo, det er vel en T-bird da. Det kan stemme det. Kaster den ut ganske lavt med en del heiser. Får den samme... Skippen, eller sklien som Martin fikk. Ja. Hva er beste spisestedet i Flisa? Oi. Her er det vanskelig å prøve et da. Kaktus sammen, det blir kaktus. Ja, kaktus. Kaktus, ja. Meget bra pizza. Altså stor pizza på kaktus. Enorm pizza. Her er reklame til de som skulle lure på om de skulle ha dratt til Flisa eller ikke. Jeg vil ikke sponsa kaktus. Jeg er ikke sponsa kaktus, men vi har spist det vi også. Var det godt? Ja, vi var ikke der i år da, men... Vi var der første året, tror jeg. Eller andre året, kanskje. Ja, det husker jeg nå. Ja, så det var ganske digg. Ja. Jim lander vel litt for langt til venstre, men lurer på om det var pin high, så det kan godt være noe hard bit. Ja, faktisk her, sier jeg. Ja. Gjorde ikke noe landet av Henrik Lander, men går faktisk litt langt her. Ja. Det blir litt vanskelig. Ja, det er faktisk to trær som blokkerer der, så ikke helt heldig der. Samme midrange som man kaster på hullet 1, ser det ut som. Er det midrange? Ja. Ja, jeg lurer på det. Synes det så litt ut som en putte, men... Ja, jeg tror kanskje det er midrange, men...
Du får kommentere. Nå sier jeg det på norsk, det var litt dumt. Men Peter lander nærmere i hvert fall. Ja, bent innspill. Se, Håkon har jo nesten ingenting igjen der. Nei, han har en... kunne vel kanskje puttet den lignende nå, men velger å gå rundt med en forhånd der. Litt kort, men ligger vel akkurat innover sikkerne, tenker jeg. Tenkte på det, vi skal kanskje ikke prøve oss på noen tyske gloser i løpet av... Nei... Vi har jo tysk på skolen begge to, men... vi har hatt det, ja. Men det er ikke så veldig bra tysk, faktisk. Jim, det handler litt grann, forbi kurva. Henrik her, må kanskje gjennom træra. Han gjør faktisk det. Ja, gjør det solid ganske putt. Fint. Så... ja. Er det PA-træ han putter med? Det tror jeg det er. Ja, jeg lurer på det. Ja. Håkon, han er faktisk på 6-7 meter her. Det er et litt tullete par fra Håkon. Ja, han lå såpass nærme på første utkastet at han kunne godt fått birdie nær, men litt grann defensiv på putten. Ja. Oi. Det er jo dessverre sånn vi har altså Peter har puttet litt, han har vært litt off de siste årene. De rundene og de gangene jeg så han på Solør, har han jo vært meget solid. Ja. Så vi får satse på at han har at han finner tilbake igjen til den rytmen. Rot her på starten. Ja. Birdie på Martin da der. Det ble faktisk birdie. Back to back. Veldig bra. Hull 3, par 4, 200 meter. Dette er jo et hull hvor du har to meget tekniske og ja, vanskelig kast. 100 meter er første kastet akkurat hit, og så har du akkurat 100 meter igjen til kurv. Ideelt sett kaste midrange eller fairway fra 10, prøve å ja, kaste rett eller flekse noe ned til svingene, og så har du en sånn sett forehand inn da, med tett rough spesielt i starten, men også på slutten er det relativt mye man kan tulle seg bort til. Ser Henrik her, går den trusten sin. Ja. Som har kastet meget bra. Lander kanskje litt for langt til høyre, men... har nok et lite gap har... der. Kan være vanskelig run-up. Ja. Langt igjen. Ja. Burden, i hvert fall. Ja, men han har jo... jeg tipper han ser kurven nesten. Ja. Martin. Han går litt mer offensivt der. Ja, det ser sånn ut. Lander nok litt tidlig der, ja. Ja, akkurat kort i forhold til hva du vil. Ja. Dette målet er den der M1 som han har drevet å kaste så mye. Ja, det ser sånn ut. Ta med seg noe fra Prodigy æren han hadde for... ja, det var litt fyr og for fyr. Ja. Landet greit der. Jim. Kan du en driver av en slag? Ja. Hvis han får fade den der. Oh, ja. Fin, fin kick. Veldig fin kick. Der lander han ganske bra. Peter går en kåse og... mye av det på den banen her, på Peter. Den ser ja, solid ut. Perfekt, det. Akkurat rundt den gule pinnen der er du, ligger du veldig bra. Der er du 100 meter igjen. Han har ganske vanskelig... kast videre her. Fikk aldri sett en turne nå. Nei, så aldri helt hvordan disken landet, men for å se. Jim, ser at det går noe flippy fairway her, kanskje? Kikker venstre, kikker venstre. Men det er ikke krise. Nei. Så har vi Håkon. Ser at det går samme disken som på utkastet. Ja. For det 3 til venstre, det er på en måte den feilen som man kunne tenke seg at han kunne gjort. Ja, når jeg kaster der. Lander jo ikke noe. Kikker ut. Ja. Peter går en ny rock her. Ser ut til å være en av de litt mer understabile varianten han har. Ja, ikke så veldig en putt, ja. Ja. Martin her ser vi landa litt for tidlig venstre.
har nok noen smågaps, og oi, treffer jo det forholdsvis veldig bra. Ja, det der er meget bra. Der har han kanskje en lang putt. Håkon har jo nesten samme kast igjen, bare litt kortere. Ja. Har en putter av noe slag her. Det er vel litt overfor han, men... Ser ut som han lander på, ja, cirka... Circle's Edge. Ja. Jeg ser rett og slett leteaksjonen etter disken til Henrik. Ja, er det andre kastet? Andre kastet, den vi ikke fikk sett tørne, den tror jeg kikka, eller bare fløy venstre. Åh, heisann. Oi, oi, oi. Der, ja. Er det, var det Jim som fant den? Det så sånn ut, og det tror jeg var sånn at de akkurat fant den innenfor tida, eller det var rett før de stod på letet. Så... Det er, heldig for Henrik der. Jeg ga vel, ja. Det... Slippe et straffekast der, det er digg. Kan han redde et par da? Den så veldig fin ut, men lander kanskje litt kort. Ja, gir seg det vel en look. Gi meg et langt bid. Oi, oi, oi. Ja, dumper ned akkurat foran kurva her. Godt run. Martin. Ja, gir det forsøk han også. Han gir det forsøk, og han har vel kanskje en liten comeback der også nå. Peter. Oh. Akkurat ikke for Peter nå, de første tre hulene. Ja, de første puttene har vært litt ganske små. Det var en lange nå, men... Det er jo ikke en sånn man alltid får entret å sette. Nei, men et godt forsøk av Peter. Henrik og litt kort. Blir nok en bong på han. Solid putt fra Håkon. Redder inn paren etter litt slurret til andre kast. Tommel opp. Det hadde vært spennende. Jeg husker vi hadde sånn der diskoversikt i fjor på Solø. Ja. Det hadde vært spennende å ha det også, for det er ganske mange. Eller det er jo, du har Jim og Martin som har litt ukjent... bag. Ja. Men det får vi fikse til neste gang. Hull 4 i hvert fall. Par 4, 225 meter. Dette er skikkelig vanskelig, rett og slett. Du må kaste deg fram hit. Da kommer det et hazard-område som varer helt fram til hit, cirka. Ja. Og så skal du da inn på denne hazard-øya, da. Og så er det vel oben både høyre og venstre? Eller er det bare høyre? Ja, så hazarden... Eller er det ikke... Hazarden er rundt hele... Vi venter på før hazarden, eller er det ikke OB lenger? Nei, det er ikke OB. For det var OB der i fjor. Det er litt usikker på. Jeg tror kanskje ikke det. Jo, jeg er ganske sikker på at det var OB der i fjor. Men, ja, det kan godt hende, men... Det er ganske langt frem til før hazarden begynner. Ja, det er cirka 130, kanskje. Ja, og så er det sånn 70 for å klarere eller noe. Ja, hvis du ligger helt inntil OB starten av hazarden, så er det nok 70 for å klarere og 100 til kurve. Så det har vært, det er mye store OB her, ofte. Ja. Martin landet litt til høyre. Ja. Mest sikkert ikke krise, for da gikk ikke kjempelagt inn, og da har han et, kan han legge seg opp i forkant av hazarden og ha et kast inn. Ja, de mange spiller for par her. Det å komme seg inn i hullet her med et par er veldig bra. Ja. Håkon. Se at det går en fairway, kanskje. Treffer det ene... Stolpe, det er jo strømmaster der, og det er faktisk fun fact, at de fjernes i løpet av disse dager. Altså, de skulle fjernes... De hadde håpet om å fjerne før turneringen, men de rakk ikke det, dessverre. Så de er borte til neste år. Ja. Hvis turneringen hadde vært i dag, så hadde det muligens gått bra med den driven til Kvesset. Men da blir det bra neste år da. Ja. Jim så ut til landet ganske bra. Ja. La ikke helt merke til hvor nærme han var hesselen, men det så veldig bra ut. Peter med en savant her. Mm. Det er en ny speed. Ja. Blitt veldig glad i den etter han ble innova. Landet vel litt kort, litt, var litt lav, men... Ja. Se om han finner på det her. Henrik med den disken han var på å miste på forrige hjul. Det er en T-Bird. Det er vel en T-Bird 3, er det ikke? Det er en T-Bird 3, ja. Umbrella-slag. Ja. Kvesset landet litt til venstre her.
Se at han ikke landet så kriser, hvis du ser skogen rett foran han der. Ja. Du er i hvert fall ikke inn der. Nei, han legger seg bare opp og satser på å ta pare. Ja. Det ser ut som noe hele og noe slag. Synes det så ut som en kompass, men det kan være så feil. Kanskje. Den er vel hester, ja. Ja. Det så ut som at han prøvde å klarere der, men... Stolt ikke nok på å kaste, så det ut som. Peter går en rock, så jeg prøver å klarere han også. Må turne litt til. Oh. Ai! Treffer rett og slett pinnen. Ja, det er rett og slett uflaks, for den hadde vært... Oi, snakker telefonen her i det han skal kaste. Det er vel bare Kvese som kan finne på noe sånt. Det er det. Må gjøre litt flere ting på samme tid, er det? Ja, han er en alt mulig mann, han der. Kanskje han har paddelturnering som krasjet litt. Går høyt her, Kvesset, men ser ut til å klarere den der. Ja, lander fint innpå. Har en, ja, en look. Har en lang putt her. Henrik med trust igjen. Går også ganske høyt, men... Turner en del mer. Ja, de trærne som han traff der, de står i hazard, så han kunne fått en annen skjebne der, men ligger faktisk tilbørlig der, gjør han ikke det da? Her ser du faktisk utkastet hjem, veldig pent. Meget bra. Og få en fin flip. Veldig understabilt. Hvis ikke den er lang, så er den bra. Så får ikke åpne grafikken, så kan ha håpet her. Martin fra Hassel og Inningskolen, så her må han lande god for ikke å få enda et straffekast. Ja, han gjør det. Det var fjerde kastet, så da har han en lang putt for Båge hvis han ønsker å gå for den. Det er jo Hassel rett bak kurva også, så det er litt skummelt. Peter legger seg bare opp her. Ja. Martin, se om han går for det. Nei, bare legger seg opp. Ja. Det er litt opp på et kurve også, så det er smart. Det er smart. Håkon ser ut til å gå for det, han. Oi, oi, oi. Redder et veldig godt par. Ja, det er god par. Se, han lå tidlig inne til venstre der, så jeg får faktisk en DG-putt replay. Hva er det? Ja, DG-putt, hva er det? DG-putt, så for de som ikke vet hva det er jo en... Disc Golf putte-app, hvor man rett og slett kan føre alt av puttetrening og sånne ting. Man kan vel arrangere putting leagues og sånn der også. Ja. Så for de som ikke har lastet ned den, det er bare å gjøre, og så... På App Store og Google Play. App Store og Google Play, og så får du all statistikk, og gøy å se egentlig. Gøy å føre inn og sånt. Det anbefales. Absolutt. Jim putte for birdie her. Oi, oi, oi. Han får den. Veldig bra birdie på... Godt hull av Jim. Absolutt. Peter. Putter seg rett hassel, rett og slett. Ja. Det er ikke bra å legge seg opp her, faktisk, også. Da vet jeg ikke helt hva det blir på Peter. Nei, får vi se det etterpå. Men har vel hatt to kast, i hvert fall, så... Blir 8 for en pør her, hvis han setter den. Ja. Bra birdie av... Ja. Solid, Jim og Henrik tar noen kast her. Ja, Henrik stikker jo virkelig fra nå. Ja, han er faktisk det for Peter. Hvis han går på en smell nå med pluss 4, så er han jo... 4 foran Håkon. Ja. Yes, da beveger vi oss videre til hull 5, par 3. 112 meter, det er vel lange 112 meter, er det ikke det mange sier? Jo, det føles sånn. Du skal over en myr med en rimelig våt myr, som er ganske skummel. Og så er det en ganske lite område, en liten green, som birdien henger ganske høyt her. Mange føler jeg bare driller på, og så tar de paren, legger seg opp og tar paren. Men... Ja. Det er et langt kast, og har litt skog faktisk i starten her, så det er ikke bare å drille på og hoppe på det beste. Snille vegger der da, de har ikke alltid vært der.
Nei, de har ikke det, kanskje. Hvis du putter det, det hjelper. Jim ser ut til å være godt sikta inn på hjemmebanen. Ja, det er et godt kast, og ligger, til en, ligger på den avstanden som er sånn, ja, er, går for det, kanskje ikke, eller ja. Nesten uansett putt på den kurva her, så ekkelt. Ja, det er skummelt. Det er også en dropzone her, hvis man går OB første kasse, så er det den team man ser fremme der. Ja. Som også var FBO-team. Det er en vanskelig dropzone, det også. Henrik ser ut til å gå noe ganske mye mer stabilt, men landet er jo god her. Tipper han går en Fortress, jeg tror han sa han kastet en del. Ja. Fint. Gikk, hadde en sånn liten interbag på vei til Belgia. Ja, ok. Så jeg må bare tenke meg om. Du har litt innsikt. Ja, litt. Ja. Håkon. Går også en fairway driver. Går høyt der, men overstabilt. Liksom. Ja, han gjør det. Krasjer inn i venstre side der, og ser vel ut til å lande god i... Nei, OB faktisk. Lander rett og slett litt kort der. Jeg føler den landet god. Kanskje den rullet ned i OB, men... Kan være. Den døde jo mye på slutten der. På ja, den gjorde det. Faden. Martin, så. Går også noe fairway andre slag, ser det ut om. Hvis den er over, så er den veldig fin. Akkurat kort da. Akkurat kort. Det er langt over der, altså. Ja, det er faktisk det. Det er lett å undervurdere. Ja. Peter går en T-bird. Legger den ut venstre og skal få den til å flippe litt, men... Tydelig ut. Ja, lander OB han også. Så da får vi se noen kast fra dropzone her, faktisk. Den er der, ja, sant det. Da tenkte jeg at jeg hadde putt, men den er faktisk ganske slem, den. Den er ganske slem, og sånn som her, med Kveset, har ikke en gimmiputt der heller, så... Nei, det er, dette er jo bare 40 meter opp ja. Fra 10, 30-40. Det er ikke veldig langt. Ja, altså, det kastet her er vel... Det er jo dametipen, er kanskje, det? 70-80 meter. Ja. Dametipen, ja. Oi, så oi. Det er jo et meget pent kast, da. Men sånn som Håkon nå har jo en putt for bogey, men dobbelen og faktisk trippelen kan komme fort her, for man... Veldig fort. Kan tulle seg til med litt OB-strokes og det som er. Peter, disse kastene er gode på. Putter, putter kasta. Må bare falle på bremse. Ja. Det gjør den jo. Sånn sett så er green ok, for det er ganske mye sand, og diskene stopper relativt greit. I hvert fall ja. Forkant av kur der. Se om Håkon går for den her. Det gjør han meget solid. Veldig pen putt. To fine putter nå de siste hula. Det er faktisk en ny DG-putt replay her. Ja, det er vakkert. Så er det Jim. Det er for enda mulig, 375. Ja, det hadde klart vondt. Det er en god start. Ja, da ser vi den sanden kommer inn i spill, bare den stopper de. Den kommer inn i spill, faktisk. Dette er jo en green som er litt sånn... Oh. Der hadde Henrik muligheten til å øke enda mer. Å nei. Og begynner å rulle. Stoppa den? Nei, da stoppa den i veggen, faktisk. Stoppa den i veggen. Der kommer den godt inn. Kommer den i spill, ja. Ja, men jeg skulle si at det er en green med, som det kan være litt sånn sneaky i vind, så putten her er ikke enkle. Nei, der ble det... Snudde du fort for Henrik også? Det gjorde det. Stakk ikke fra så mye som han ville. Det er godt for Peter det. God putta, Martin. Det er fin bogey-save sånn sett. Ja, når man går OB på utkast, så er jo bogey egentlig det beste. Man ja. Går ikke for kurda. Nei. Peter også redder inn bogeyen. Det har blitt en ganske røff start for Peter. Ja, det har det. Ja. Men virkelig mulig å snu det om på de neste hula. Ja. Par på Jim der. Det ender jo å bli eneste. Beste scoren på hullet der. Ja. Så hull 6 er nå. Hull 6, par 37 meter. Dette er jo på en måte en av musket-birdiene på layouten. I hvert fall på fronten her. Ja, i hvert fall på fronten her. Her skal du gjennom det gap vi flyr gjennom nå, som er, det er greit tight. Og så er det en del trøbbel ned til høyre for kur. Der er det ganske bratt ned med mye trær og ja, du ser disse juletrærene. Ja. Så mange prøver nok bare å kaste noe litt overstabilt, fade litt til venstre for kurv og ta en putt. Men et hull man i hvert fall ikke skal med en par på. Nei, men så, det er lett å, hvis man turner litt for mye over eller kaster litt til høyre, så er det... Ja, det er jo, det er jo skog. Skog er alltid trøbbel, egentlig.
Jim så ut til å gå et eller annet trøst, kanskje, eller noe sånt. Ja, kastet tidlig. Ja. Mange går jo putter eller midrange her. Ja. Henrik. Tidlig han også, men går gjennom det lille gapet der. Ja, gir seg vel selv en lang look, faktisk. Ja. Håkon. Tipper jeg kanskje går en putter, og... Hvis jeg skulle gjette. Jeg kan ikke se for meg at han går noe driver her. Nei, jeg får ikke driver. Men det er jo perfekt. Veldig pent. Lande innenfor bulsa der. Ser Martin. Treffer litt tidlig høyre der, men får en god kick. Det kunne gått annerledes det der. For en veldig fin kick. Ja. Peter, går en aviar her, rimelig sikker på. Ser også veldig bra ut. Kaster den litt høyt, litt heiser, og bare får den til å glide inn. Ja. Ligger til en putt. Ja. Vil ikke si at scoren til Peter akkurat gjenspeiler hvordan han egentlig har spilt. Nei, det har, han har hatt et par, tre dårlige kast som rett og slett har gjort at scoren har blitt som den har blitt. Ja, så Jim der gikk for langt, og han har en del trøbbel med å putte seg opp igjen. Ja. Godt run fra Martin. Så Henrik, skal han stjele en birdie på det der? Ja, det kan fort hende det. Jeg tenker mamma, da satt den derfra, så hadde, ikke, så hadde det gjort opp for det. Ja. Men det er ikke så rart at de var litt defensiv på de puttene her, for du ser Jim ligger godt nede i bakken her. Ja, han lander faktisk ganske åpent også, du som. Ja. Så Peter falt litt ned der, men innenfor sirkel. Der sitter Burlin endelig. Veldig snitt putt. Det var nok godt å få inn den putten der. Ja. Henrik tepper ut paren sin. Så skal vel karen fra... Først fra Belgia. Belgia? Belgia. Berlin. Berlin. Tyskland. Jeg skulle egentlig si karen fra Birdie Town. Tepper inn birdien sin, men... Han kommer der. Det får han lov til nå. Ikke sant, ja. Liten chatta til Ringebu der. Til Ringebu Folkeskole. Ja. De er med på leken. Se her har vi hull 7 med et par biler i veien. Det var det ikke på turneringen. Men her har vi i hvert fall en svær dam. Den har blitt større sin siste del. Ja, fytt, ja, det var stor. Ja, her skal du rett og slett kaste ideelt sett en 100 meters drive i starten og lande tidlig høyre før du har diverse heiserkast og ja, rett og slett et 240 meter langt hull, par 5. Hvor første kastet rett og slett har blitt veldig mye vanskeligere med takk på den store dammen. Det er casual, det er ikke OB. Men da er det jo vanskelig å legge seg opp her da. Det er veldig vanskelig å legge opp. Det tvingte mange til å rett og slett bare gå for det. Satse på det beste. Og ja, rett og slett peise på. Hvis jeg hadde lurt av Soler Frisbee-klubb å legge mer vann der. Ja. Det skal faktisk sies at de prøvde å fjerne vann både på lørdagen og søndagen. Så, ja, jeg bare tullet det var... Og det, med suksess da, det ble ganske mye mindre vann det siste dagen. Så bra. Så droneklippet er vel fra før turneringen. Ja, så det er bedre her. Etter fredagen? Ja, det er mindre vann der nå, ser man. Ok. Peter lander jo perfekt, og kommer ganske langt frem også, så han har gode muligheter for birdie her. Kan kanskje knabbe med seg en eagle også, faktisk. Ja, det er mulig på det hullet her. Det er ikke så veldig langt til å være par 5. Ser Henrik med, jeg vil anta den samme type trening som han holdt på å miste. Det er godt mulig det. Han kaster den veldig mye på den banen her. Ja, hva skulle han gjort hvis han mistet den? Da, det er ikke godt å si. Martin i hvert fall. Belgeren. Belgeren. Det er kanskje godt vi kommenterer på norsk nå, ikke på engelsk eller tysk, sånn at han har skjønt det. Tror du han skjønner når du sier feil land, eller i hvert fall feil land? Feil land? Ja.
kaster noe flippig her og ser jo meget bra ut. Vi fikk det hullet til å se veldig lett ut. Ja, det gjorde det. Det utkastet her, det er ganske tight. Det er veldig tight i starten. Det første gapet der er på kanskje 6-7 meter. Ja. Og roughen er ille på både venstre og høyre siden. Så meget solid. Jim. Ja. Går den gjennom kanskje? Svaret er nei. Ser opp. Ser opp. Han skal vel over den røffen på venstre side der, men jo, den døren er greit. Kanskje ikke helt nok, men vi får se. Ikke nok i røffen, men av erfaring så er det mulig å gå litt over der. Ja. Når Martin kaster først her og ligger så langt fremme, da vet du at de andre har kastet langt. De andre har kastet bra. De to neste kastet er, ja, nå kaster han veldig bra der, men å ha et veldig kort innspill for birdie der. Ja. Men andre kastet på det hullet er å gi, når du lander på sweet spoten, er en, bare en stor heiser egentlig. Prøv å komme seg så langt frem som mulig. Håkon. Jeg har ikke noen mulighet for å gå for eagle her, men prøv bare å pitche den videre i fairway for ja. Birdie. Og litt på høyre siden, men ligger ganske åpent, så det ut som. Ja. Henrik. Igen skal vel være ganske vanskelig med en slik stand. Men vil jo bare komme seg så langt frem som mulig. Han er litt høyere nå. Ja, ser vi. Jim skal bare prøve å pitche seg ut der. Det er jo par fem, ja. Så med en pitchet nå så har han fortsatt mulighet for en par. Han har det. Ja, så ikke den grei ut. Jo. Her ser vi en som skal prøve på igelen. Gå og sikter høyt. Ja. Han må jo hente kasten av Peter. Absolutt. Destroyer, er det det han sa? Håkon. Åh, se her, ja. Den er grei. Lander rett ved, rett og slett. Ja, 5 meter putt for igelen nå. Det er solid, det er gøy vi får på video da. Veldig gøy, det trenger han. Det trenger han. Åh, mye anheiser ut av hånda for Jim her. Går den gjennom alt, så er det. Oi. For et kast. Litt heldig gjennom der, men det er ja, men perfekt. Det, han tar, lokal. Han er lokal, så han må ha litt flaks her nå. Jeg har et par ute, vet du. Her har vi en Justice overstabil midrange fra Dynamic Discs. Og meget bra, litt kort, men ligger det putt. Ja. Mulighet til å redde innbørden her. Håkon ser ut til å gå samme disk som han kastet på forrige kast. Litt usikker på hva det er, for helt ærlig. Ser ut som en sånn der zone-aktig type disk. Ja. Ja. Har jo en relativt åpen linje her til kur. Treffer det ene tre i midten han skal unngå. Ja. Han har jo en lang putt, men ville nok gjort jobben litt lettere for seg selv her. Martin. Blir litt kort. Hørtes jo ut som han egentlig prøvde å gå for det. Ja, det hørtes sånn ut på reaksjonen. Ja. Håkon. For birdie. Liten hopp. Den blir litt kort, rett og slett. Henrik for birdie her. Oi. Casher den. Det er fjerde birdie på runda. Minus to ligger vel, ligger han da. Ja. Fin. Første syv det er ganske absolutt vanskelig å unngå pluss hull på den banen her. Ja. Jim også redder paren, som er ganske veldig solid etter det første og andre dagen. Det fjerde kastet der var bra. Ja. Så er Peter for eagle, rett og slett. Ja. Den er jo bare 4-5 meter, den her. Åh, var litt høyere, men setter den og tar en deilig eagle. Det trengte han. Og er faktisk
bare andre, eller bare andre. Det var en eagle til på runde tre i Open. Ja. Vil du gjette? Nei, jeg vet ikke. Det var Espen Zachariasen. Espen Zachariasen, ja. Ja. Ja, det er bra. Gratulerer. Det er gøy med eagle. Det er gøy med eagle. Alt er gøy med eagle. Birdie off for Martin. Og vi går videre til hull 8. Det gjør vi. Par 3, 96 meter. Det er en stor heiser, egentlig. Ja. OB hele høyre siden her, og mye rough og skog på venstre siden. Mm. Og så skal du til en litt oppe i kurv, men ikke et hull som skal skape problemer for, nei, for de fleste, egentlig. For open gutta så skal nok dette være en av de letteste birdiene på, ja, i hvert fall på fronten her, og kanskje også på banen. En spikeheiser, rett og slett. Ja. Peter først, antar han kaster en ganske så stabil driver av noe slag. Ja. Og på mye heiser, bare får han til å spike inn. Gjelder å, ja, lande greit der. Løser gjelder å, du ser han traff det treet på høyre siden, eller ja, det ene treet der, og det ligger i OB. Så det gjelder å gå tight nok på det treet som er tidlig her, egentlig. Ja, det ytterste av de to vi ser der. Ja. Vil du gjerne ganske nærme. Håland også går ganske tight på den nye siden, men kommer seg over og ligger god der. Ja. Martin Kronacher. Det var bra uttale, Mats. Ja, takk. What do you think, Martin? Comment below. Går en fairway her og nå. Ja, det er litt sånn vanskelig å si ut av hånda, egentlig. Ja, ut, den ser du lande faktisk ganske kort. Det var den jeg trodde skulle være best av de vi har sett. Ja, faktisk. Så. Men det var nok en litt for lite glidig disk, så den lander faktisk 20 meter kort eller noe sånt. Er det grås? Ja, er det ikke bare kast nå da, Håkon, så kan du treffe en. Det er noe på CV-en, ja. De lagde nok lyd i hvert fall. Ja, den ser vel ganske bra ut. Ja. Den så veldig bra ut, rett og slett. Ja. Lander typ inntil stokkene der, som Kura står oppå. Så typ parked. Typ parked, egentlig, ja. Hva er det som står på Solør-skiltet fremme der? Det er jo... Noe solørsk? Noe solørsk. Solørsk... Oh. Gerget når du dundrer i kerget. Ja. Ja, det er Gerget, det. Det er Gerget. Oh, lander faktisk god der, men... Ganske langt til høyre drive. Ja, men har jo en putt. Har en putt. God er god. God er god. Martin sin putt var kanskje litt kortere enn 20 meter, men gir det et run. Gir det et run. Jim putter med noe MVP av noe slag. Leker Axiom eller et eller annet av noe i den duren. Trilogien der i hvert fall. Peter, tilbør de her, så begynner han å... Da begynner han å ligne på noe. Det gjør han også. Ja, hvis jeg får fem over etter fem, er han en over etter åtte. Ja, fire under på de siste tre hula, det er luktes vidt der. Ja, det gjør det. Henrik. Kan jo, må for å opprettelle fire... Opprettelle. Fire strokesledelsen. Ja. Ligger på 60 meter her. Solid putt. Der vet du, der var Martin. Ja, Håkon tar en deilig birdie. En meter. Og Jim tok paren. Hull 9, par 4, 226 meter. Dette hullet er vel muligens det vanskeligste å ta birdie på. OB langs hele høyresiden og venstresiden. OB slutter for så vidt på begge sidene i området her. Rød pinne, det er 50 meter. Så her må man rett og slett ta et meget langt og rett første kast for å ha muligheten for birdie. Ja, det er gul pinne, det er 100, er det ikke det? Gul pinne er 100. Så man kan se det på...
Peter går denne litt flippe i T-birden. Jeg bare legger ut på heiser her og får den til å flippe fint opp. Den ser veldig bra ut. De fleste vil jo lande, eller man vil nok lande mer til venstre enn høyre her, men Peter lander såpass langt frem at han skal ha gode muligheter derfor. Ja. Her ser vi denne, ja, nei, Fortress er det kanskje ikke. Et eller annet Westside i hvert fall? Jo, jeg tror det er det, men jeg husker ikke helt. Ja. Kaster den ut med venstre her, men den flipper jo fint opp. Ja. Ja, får en grei skipper også, og lander, lander bra der. Ja. Håkon. Er det destroyer, eller? Går han så raskt? Skal han det gå litt for sånn det? Ut. Jo, det så sånn ut helt enig. Ja, han gjør det. Han skal gå for det. Gå for kurv, eller? Nei, nei så langt tror jeg faktisk ikke han kaster. Nei, men han går langs høyre siden her, og skal bare spike ned til det. Planer om å lande til venstre her, ja. Og ja, ligger akkurat i forkant av Haaland her. Ikke bra ut, men Henrik. The better version. Martin går litt tight på venstre siden her, og ser ikke ut at disken er stabil, understabil nok til å tørne, men la den i hvert fall ikke over der. Jim. Også tight på høyre siden. Det er riske det utkastet der, ass. Det er veldig mye til for at det blir litt mer høyre, så blir det fanget den siden. Da blir det fanget. Rett OB. Gjennom trærne der. Jeg trodde han ikke skulle gå gjennom et øyeblikk. Det hadde vært tøft. Så ikke helt hvor han lander der, men tviler på at han lander i kur med tanke på at catchcam ikke spilte inn. Så ikke det ut som en explorer, kanskje? No, lett ut i hvert fall, men den ja, kikket i et av de to trærne stikk litt ut her. Ja. Ser Håkon landa inntil det lille treet der, ser du sånn? Ikke... Eller har han ikke vært, kanskje? Ja. Han har kamera lurer litt her. Jeg tror han har den rett i bakkant av rumpa der, men... Ja. Den så litt tidlig ut, ja. Ja. Men derfor har han 35 meter til kurv, så det skal være mulig å redde paren for det. Skusler jo bort et egentlig et greit innspill her. Han gjør faktisk det. Henrik, tipper han kaster en Kotuku her. Kotuku? Skal det at Morten, ikke Morten Morena, Mathias Jostal. Peter, dette er vel også innspillet for Birdie, rett og slett. Solide drives fra gutta på Lidgard. Ja. Og så solid innspill her. Jim er ganske vanskelig stance og går nesten i. Ja, det er jo gøy med. Hadde vært gøy med en throw-in. Ja, det er alltid gøy. Kveset her. Kjører helikopterkastet. Ish. Helikopterkastet? Ja, det er litt sånn airbounds. Eller airbounds, ja. Okay. Ikke helt fornøyd. Nei, det så ikke sånn ut. Gjennom greiene der med relativt godt hell. Jim, dette er vel putt for... Er det par? Jeg tror det er par. Ja, det er for par. Ja. Rett og slett. Så står faktisk, det kan jeg vel si, vinneren av MP40. Ja. Står i bakkant der. Shoutout til Vegard Larsen. Setter den. Ja. Putt. Henrik for Burley. Det er for Burley. Det er en av få det i så fall. Setter den. Eget godt. Har du bare Peter igjen da? Da er det Peter. Nei, Martin, beklager. Martin først. Ikke beklager. Det må være tysk. Ikke beklager. Den. Oi da.
på 7-8 meter her. Solid. Ta paren som er mange er fornøyd med her. Ja. Så har vi Peter til slutt. Han tar birdien som var to. Da vi fikk to av 7 birdies på lead card, rett og slett. I runde 3. I MPO, jeg tror. I hadde MPO. Ikke Tobias hadde ikke leaden i en runde? Han hadde i runde 2. Ja, Tobias hadde den selv. Shoutout. Her er resultatlista. Henrik Haaland leder med 4 kast foran Peter Lunde og Håkon Kveseth. Ja. Ser vi den andre kule navn her, Edvard? Jostal. Så Jostal, Aksel Cornelius er der. Cornelius er der. Håkon Fagli, ja. Og Tom Erik Kristiansen Sten er der. Håkon Fagli og Corneliusen har jo noen gode runder for gang i tillegg til Henrik Haaland. Så ja, kan det skje mye på backene nå. Mye, så... Det er bare tune inn. Her har vi den veldig kjente trappa også. Åh, heisen. Den er tung. Jeg blir sliten ved å se på det. Ja, faktisk. Ja. Ja, takk for at du så på, så se backene nå. Det kommer til å bli verdt det. Det blir artig. Ja, vi delges. Vi delges. Ha det.